Hei, jeg heter Robert Stoltenberg. Og jeg heter Harald Stoltenberg. Og nå skal vi fortelle om den nye boka vår, Turbotvillingene og den store kanonballkampen! Historien begynner sånn. Moren til Turbotvillingene, Harald og Robert, får en fiks idé. Hun vil flytte fra byen til landet, for da får hun mer plass til tankene sine. Men det eneste de har råd til, en falleferdig renne med utedo. Omgitt av masse kuer som bare går ut og driter. Turbotvillingene elsker å spille teater, men på den nye skolen så er det bare én ting som gjelder, nemlig kanonball! Skolens kretsmester og store bølle, som heter Sølvi, tvinger nærmest turbotvillingene til å være med på den store kanonballturneringen. Hei, tulletvillinger! Heldigvis kommer det over en magisk bok om kanonball på bokbussen. Og så får de hjelp av ekteparet på nabogården, Sigrid Rudolf, og en okse som god til å nikke, pluss en løpsk møkkaspreder. Det er nødt til å vinne den store kanonballkampen. Hvis ikke, så kan det skje det som skjedde med den forrige gutten fra byen. Han bare forsvant. Derfor sier Sigrid hele tiden, hva dere enn gjør, gutter, ikke tape. Ikke. Ja, nå vet dere litt om hva boka handler om, men det handler om så mye mer enn kanskje bare akkurat det også. Altså, det handler selvfølgelig om det å være tvillinger, det er ganske spesielt egentlig. Mm. Og så handler det om å være et ordentlig menneske, oppføre seg ordentlig og være god venn, og ikke minst komme til et nytt sted og begynne på en ny skole. Mm. Det kan være ganske utfordrende, ja. Som det heter. Men dere, vi kjempeglade for å være denne ukas forfattere i lesekonkurransen. Og ikke for å skryte, men det som så fint i denne boka vår, da, det at den på ganske mange sider, men det ganske små sider, det stor skrift, og det massevis av tegninger, så her leser du veldig fort en side, så her kan du gjøre en skikkelig jafs når det kommer til å registrere antall sider. Nei! Gjør! Dere, dette her er liksom, hva skal jeg si, introduksjonen til å fortelle dere at i morgen så starter vår konkurranse. Og hvis du vinner, eller sånn, vi trekker ut fem vinnere, og hva får de her av? De får en kanonball, og så får de en innmari kul caps, og vi skal selvfølgelig skrive autograf og hilsen på den. Mm. Så jeg bare tenker at hvis du vil ha en ny caps, og en ny kanon... Au! Din dust! Nei, jeg skal ikke slå nå, for vi skulle oppføre oss ordentlig mot hverandre. Ja, det er sant. Du skal være en god bror. Mm. Ok? Shake hands. Ok. Og følg med i morgen. Da kommer konkurransen.